alltid ha det samme. Samme. Tenk på en pizza i en panne. Se karen her i Afrika. Vi søren, vi savner han. Beskriv gjensynsgleden. Helt fantastisk. Jeg ble rørt. Mathias! Gymteamet. Padler i kajak. Elisabeth Selle, future star. Rolig padlesession. Let's go. Hva som skjer nå? Jeg hører hele B samlet inn på badet. Nei, men! Tord! Alle! All right. Vi skal ikke skinne deg. Hvorfor ikke? Han bare kalt for tre opp, nå. Hei! Se, Benny. Nå er jeg bare skalla. Tenker det er fint, det. What's up? Og du som heter Liten Fulmusing og Mate. Elias! Magia! Muchas gracias, aversión. Suuu! Det er 4-4. Det er 11 minutter. Hvem er det vi har på? KDS! Jeg hørte ikke! KDS! En gang til! KDS! Yeah! Speedrun! Sykelig mengder med vann i øra. Jeg flikker! Siste her pick. Vi løper 8 kilometer. I gymteamen. Idrettsfaget er bare dritt for et blid, ass. Jeg har Elias i butikken. Det er sikkert godt, det. Det er ikke galt, jeg er bare koko. Asger! Sandra, jeg skal flytte inn! Flytte timelapse, 3, 2, 1! Hvordan catcher rollen da? Lungekapasiteten er ikke akkurat det samme. Nå er det ikke bare 3 glass med vatten over, men helt basseng! Another day, another paddle session. See how this goes. This is gonna go great. Real gnarly, rowdy. One angle here on the chest mount, angle here on the head mount. Nå kan det være vi sender mot det til døden her, altså.
oppdrag. Hvor Mathias? Nei, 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 du kjører ikke. Har du spist med deg gammel? Merrily, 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 life is but a dream. Hvor langt padla vi? Vi padla i 3 kilometer, bro. Sprite challenge. Nei! Er det farlig? Men det skal vi... Au. Det er barbershop. Du er jo skamklipp. Uten deg er livet bare tull. Helle, vil du gå på bare meg? Ja! En inspirerende setning til livet. Læs i Bibelen. Det er bedre, det er ingenting. Du åpner ikke noe uten hardt arbeid. Jeg ble kåret som årets prankster, uten å gjøre den eneste prank. Hva går rundt med GoPro-kamera, mann? Gutta skal ake. Kanskje. Det sånn, må skje til et sånt fall. Han vinner bare på flaks. Du vant. Det blir for lett. Det var det for julevideoen. Stay tuned for mer content. Peace.